President, hva mener statsråden er viktige friskoler og ikke? Statsråd Brenna. President, i Norge har vi i flere hundre år jobbet for å skape en sterkest mulig offentlig fellesskole. En skole der barn, uavhengig av bakgrunn, forutsetning og interesser, møtes og lærer sammen. Andre land har valgt det motsatte. De har bygget et skolesystem rundt et klassedelt samfunn, der skolesystemet er med på å bygge opp forskjeller i samfunnet i stedet for å bygge de ned. Denne regjeringen vil utvikle norsk skole ut fra det som er tradisjonen og suksesshistorien her til lands, en sterkere fellesskole for alle. Det har vi gjort hver gang vi har sittet i regjering, og det vil vi gjøre også nå. Derfor bør det ikke, president, komme som noen overraskelse at vi vil stoppe privatiseringen av skolen som vi så under forrige regjering. Det trengs, for i løpet av de siste 10 årene har Norge fått én ny privatskole i måneden, mens 3 offentlige skoler er lagt ned på tilsvarende tid. Før påske la regjeringen fram for Stortinget en lovproposisjon med forslag om å erstatte eksisterende friskolelov med en ny privatskolelov. Hovedgrepet vi foreslår er å fjerne muligheten til å opprette nye private profilskoler og yrkesfagskoler. Det vil heller ikke være mulig å utvide eksisterende tilbud av denne typen. Profilskoler og yrkesfagskoler ble innført under Solberg-regjeringen i 2015. Dette er skoler som i stor grad ligner de offentlige skolene. President, den nye privatskoleloven som vi foreslår vil i stor grad ligne på det lovverket som ble vedtatt med utgangspunkt i privatskoleforliket mellom Arbeiderpartiet, Senterpartiet, SV og KrF i 2007. Det betyr at det fortsatt vil være adgang til å godkjenne pedagogiske alternativer som Steinerskolen og Montessori, skoler som driver på grunnlag av livssyn og internasjonale skoler. President, jeg kommer ikke til å begi meg inn på noen klassifisering av hva som er viktig i friskoler og ikke. Men la meg heller slå fast igjen. En forutsetning for at Norge skal være et land med små forskjeller og høy tillit er en sterk offentlig fellesskole, der barn og unge med ulik bakgrunn møtes og lærer sammen. Det gjør noe med det norske samfunnet som skal være åpent og tolerant når folk med ulik sosial og kulturell bakgrunn i mindre grad møtes i de samme klasserommene. Derfor mener jeg forslaget vi nå har lagt fram er viktig, ikke bare for skolen, men for samfunnet som helhet. Ja, president, jeg takker for svaret, og jeg tror ikke det kom som noen overraskelse, men jeg tror for Senterpartiets pragmatisme og kaffekopp så kom det nok som en overraskelse når de plutselig møter Arbeiderpartiets ideologi. Senterpartiets stortingsrepresentanter og regjeringspartnere var nylig på besøk hos Campus Blå oppe i Brønnøysund. De har jo etablert et eget tilbud etter å ha prøvd å få dette her til gjennom det offentlige i flere år. Og havbruksnæringene har jo et skrigende behov etter både lærlinger og arbeidstakere. 4 år uten dropout er helt unikt, sa stortingsrepresentant Per Olav Tuldum. Og det er jo ingen tvil om det, men jeg synes det er synd at skolen nå antageligvis ikke får utvida. Stortingsrepresentant og igjen regjeringspartner Geir Pollestad ble sitert i Brønnøysunds avis 22. april, citat, «Når det gjelder dette med friskoleloven, er det vel ikke denne type skole som skulle rammes av endringene», citat slutt. Jeg regner med at regjeringspartiene er enige om felles politikk og sin plattform, men jeg blir usikker av sånne uttalelser. Så spørsmålet er, kan statsråden oppklare om Campus Blå vil rammes av endringene, og om hvorvidt de vil kunne utvide sitt tilbud om videregående? Statsråd Brenna. President, regjeringspartiene er enige om de forslagene til lovendring som er lagt frem, og det tror jeg også representanten vet. Det er ingen grunn til å bli bekymret heller om man leser i avisen at det er ulike syn på det internt i de forskjellige partiene. President, i stedet for å svare på enkeltskoler, så vil jeg heller trekke fram en annen skole, eller en annen kommune, som er et godt eksempel på hvordan dette kan løses. Nemlig en skole vi har diskutert i denne salen før, de private ungdomsskolene i Asker og Bærum, hvor man hadde et ønske om å etablere privat idrettsskole. Der ble jo løsningen, så vidt jeg har forstått av lokalavisa, at kommunen nå delvis overtar det samme tilbudet og gjør at elevene kan begynne der, de som ønsker det, og det er jo, president, en god måte å gjøre det på. Da har vi fortsatt en sterk offentlig fellesskole. Vi har et tilbud som er variert til ulike elever, og vi sørger også for at den skolen som vi finansierer gjennom skatteseddelen fortsetter å være det, og ikke blir avhengig av skolepenger for den enkelte. Hagerup. Ja, president, jeg registrerer at Campus Blå ikke fikk noen avklaring, og det kan jo være lett å gå seg vill i alfabetet, for det er mange skoler som rammes ulikt av det nye lovforslaget. Denne uke besøkte jeg skoleskipet Gann i sammen med NRK Rogaland for å løfte fram den vilkårlige og urimelige forskjellsbehandlingen som er. Skoleskipet Gann er godkjent etter livssyn, men Stiftelsen Maritim Videregående Skole på Sørlandet, som tilbyr det samme yrkesfaglige tilbudet for eleverne, de er godkjent etter bokstav H og yrkesfaglig profil.
Senterpartiets Geir Pollestad igjen, han kalte jo dette for skremselspropaganda. Kanskje burde statsråden minne sin regjeringspartner om at valgkampen nå er over, og at det de faktisk er med å fremme er faktisk politikk som vil påvirke både bekymrede elever og skoleeiere over hele landet. Synes statsråden det er rimelig at disse to tilbudene innen yrkesfag skal behandles ulikt, avhengig av om de har en kristen formålsparagraf eller ikke? Og synes han at det er greit at det ikke skal være lov å opprette flere skoleskip i fremtiden? Statsråd Brenna. President, jeg synes det er litt underlig å bli presentert for sitater fra en representant som hverken står her eller er til stede i salen, og som i tillegg representerer et annet parti enn meg, så representanten kan jo også vurdere å ta opp det med rette vedkommende, for sannsynligvis å få svært mye mer presise svar enn det jeg kan gi. Jeg mener, president, at det verken er vilkårlig eller urimelig at vi har en privatskolelov som for det første heter det den regulerer, nemlig privatskoler. For det andre har helt tydelig hva som skal til for å få godkjent å starte eller å utvide et tilbud som er innenfor en privat skole. Det er fortsatt mulig å starte skole basert på livssyn, anerkjent pedagogisk retning, internasjonale skoler, særskilt tilrettelagt opplæring kombinert med toppidrett, norsk grunnskole i utlandet, særlig tilrettelagt opplæring for funksjonshemmede, og å starte privatskoler som tar vare på verneverdig tradisjonshåndverk. Det er, president, en brei vifte av mulighet til å etablere private skoler som et supplement til den offentlige skolen, og det er hverken vilkårlig eller urimelig, det er tvertimot helt etterrettelig.